Det er rart med det der, akkurat som hestene kommer til deg på en måte. Det er jo sånn med de alle. Det er... alle de hestene jeg har hatt, det har liksom aldri vært noe som har vært planlagt. Som jeg har kjøpt. De har kommet på sin måte. Det er en historie bak alle. Jane Helen Stareng og Espen Gunnarsen nyter, enn så lenge, sitt travliv fra sin base i Skien kommune. Her, sammen med V75-aktuelle Bleeding Heart. Ja, vi er jo to utskudd i hver vår familie. Da. Det er ingen i familien utenom oss to som holder på med hest. Da. Han på sin side og jeg. Så det har jo ikke vært liksom, det de forespeilte for oss, liksom, kan du si, våre foreldre. Så, men vi har jo hatt den lidenskapen bestandig. Så en dag som jeg ikke er sammen med hestene, den er bortkastet. Nei, jeg har ikke hatt en dag uten hest siden 1972, så det begynner å bli noen år. Både her, samt på den nylig utvidede butikken på Klosterskogen Travbane, har paret hatt et livsgrunnlag ved salg av hesteutstyr. Det er jeg jo snart holdt på i 40 år, kan du si det. Så det er klart det har vært hele livsgrunnlaget. Si. Så, men det er klart, vi hadde jo noen veldig gode år med hestene da også, ikke sant? Som gjorde faktisk at de bidro til drifta, kan man si. Ikke sant? Så, men det er klart, når ikke de gjør det, så er det godt å ha butikken. Det er det. Gode år i sporten har paret tidligere hatt med hester som Gentle Tilly, Mysterious og French Design. French Gentle og Mysterious, kan du si, det er klart, ja, de overlapper hverandre. Ja. Og da hadde vi jo Gittebug også før Gisle kjøpte Mysterious, ikke sant? Så du kan si at vi var jo rundt og startet da, kan du si, på Jegers Ro i Stockholm og var med på de store dagene. Hester presterte hver gang, altså. De var stort sett på trippelen hver gang. Ja. Det var stort sett starting og racing hele tiden, og det gikk fryktelig fort, men så hun fikk liksom aldri tid til å nyte det ordentlig. Hun gjorde ikke det. De siste årene har det vært mer stille, og det med litt uro i kulissene. For trolig er paret tvunget til å selge stedet der de har sine hester til fordel for boligutvikling. Vi er jo nå midt mellom Porsgrunn og Skien. Det kan si det er bare noen minutter til sentrum i hver av byene, og hele området her er jo regulert til boligformål, kan si da. Og det er klart, vi er jo ikke noe unntak, kan du si. Så her er det liksom påtrykk hele tiden for å bygge nye boliger. Og det er klart, det er veldig trafikk i området her. Vi har kanskje Telemarks mest trafikerte vei var rett oppi gata her. Så det er klart, det er ikke like lett å trene hest og drive med hest lenger på et sånt et område. Og klart, av den grunn så har vi måttet se vårt etter noe nytt. Og det er klart, å ha litt valget skvaler nå med hva vi skal gjøre for fremtiden. Vi skal ikke klage dem. Vi har hatt mange gode år her. Det har vi, så... Men tiden må gå videre, holdt jeg på å si. Vi er på jakt etter noe nytt, det er vi. Blant eneboliger, og gjerne over et gangfelt på Grønn Mann, det er allerede utfordrende å trene hest her. Og Jan og Espen har allerede flyttet hestene, for så å komme tilbake. Ja, vi flyttet jo hestene opp til Furheim, da, men vi hadde jo veldig problemer der oppe med stall vi fikk leid og sånt noe, da. Og klart, det var jo... Hestene ble syke, vi var heller ikke friske, for å si det sånn. Og det er klart, det var en stor belastning for oss da i 2013 og 2014. Men nå har vi lagt det bak oss, så nå ser vi fremover og prøver å liksom stake ut en kurs videre. Paret flyttet også hester til den danske treneren Flemming Jensen for en periode, men det ble ingen suksessoppskrift, og det ble en tung reise for blant andre Bleeding Heart. Flemming er jo kanskje mer kjent for en trener som får til gamle hester. Så du kan si at det var vel kanskje en tabbe av oss. For det er klart, det var vel ikke noe unghest-konsept, det som han ble utsett for der nede. Så det er klart at han passet vel ikke helt inn i det da. Det var ikke hans melodi, og han kom hjem helt knekt, både fysisk og psykisk. Det er ikke noe å legge skjul på det. Nei. Så derfor så har det tatt tid å liksom få den opp igjen sånn sett. Men som sagt, nå begynner ting å falle på plass. Kanskje faller det på plass med et nytt tilholdssted også. Trolig blir det endringer innen et år. Vi vil jo gjerne ha et sted som vi kan være resten av livet. Og vi vil jo drive med hest. Så da må vi ha et sted som liksom er egnet for det. Hva vi kommer til å holde på med. Det blir jo hest i en eller annen form. Og med avl eller i alle fall hest da. Om det ikke blir helt på toppen sånn, kan du si, konkurransemessig. Men hest vil det alltid bli. Jo, men drømmen har vi jo, altså, jeg har jo min drøm, altså, en gård, et ridehus,
hvor jeg kanskje kan ha noe, dyrke mine egne grønnsaker, ha litt høner. Men leve litt i pakt med naturen og sånne ting da. Og ha et åpent hjem og et åpent tun for barn og barnebarn og litt grann og sånn. Samtidig da liksom, ja, og med hestene selvsagt. Og det er liksom drømmen.